Dette en nødpeilesender. Forskjellige varianter av denne finnes i de fleste båter langs den norske kysten. 330-skvadronen blir ofte tilkalt når et nødsignal blir fanget opp. Nødpeilesender mellom Karmøy og Sola. Uvisst om det over sjø eller land. Nødpeilesendere kan være vanskelig å lokalisere, og svært ofte utløses nødsignalene ved et uhell. Som regel så er det ingenting, men vi vet det aldri, vi får fort oss ut. Yeah, so this is Norwegian Rescue Helicopter. Can you please check your emergency locator transmitters that you have on board? Please, 1 minute. Denne gangen det dårlig batteri som har utløst alarmen. Og i de fleste tilfellene det falsk alarm. Men vinteren 2004 fikk hovedredningssentralen inn et signal ikke helt ulikt det vi har sett nå. Det var en lørdag morgen. Jeg var av troppene. Jeg skulle gå hjem. Vi fikk jo skramlet i 8-tida. De fleste av oss lå og sov da på tilstedevakten. Så fikk vi melding om at det var en nødpeilesender som var peilet inn i Nordsjøen. Så vi kom oss inn i maskinen, tok av så fort som mulig og begynte å sette kursen sørover. Jeg har vært med nok så mange år på dette og aldri opplevd å finne en pasient i enden av en nødpeilesender. Vi dro nå ut, og etter en snau time så vi en flåte i det opprørte havet. Det var en liten storm, det var snøbyger, det var kaldt. 8 meter høye bølger, og der satt altså en mann, livløs, i en bitteliten flåte, et sted midt mellom Norge og Danmark. Vanligvis så pleier folk å vinke til oss når de hører helikopter og de i nød. Det var ingen tegn til reaksjon hos denne mannen som satt i flåten. Vi fortsatte pick-upen, jeg kom ned i sjøen, det vel 5-8 meter bølger, svømmer, kom ombord i flåten. Og jeg ser jo hele tiden at jeg ikke får respons fra vedkommende som sitter i flåten. Jeg kommer opp, jeg kryper opp til han, ser han i ansiktet og inn i pupillene, og jeg har ingen reaksjon. Jeg kjenner på han i armene og kroppen og kjenner at den ganske stiv. Og tenker jo da at dødsstivheten har satt inn og at han her forulykka. Hadde imidlertid lagt merke til at overkroppen var over vann. Han hadde åpenbart tatt armene rundt et tau på innsiden av flåten, slik at han ble sittende. Så har han en nødpeilesender som henger i munnen, og jeg prøver å få den ut, og kjeven sitter helt fast. Jeg ender da opp med å bestemme bare for å kutte tauet og få han fortest mulig opp i helikopteret. Vi visste jo ikke hvor lenge han hadde sittet der, vi visste ikke hva som hadde skjedd. Han var i hvert fall ikke druknet. Han var kald. Og da vet vi at noen ganger kan være en sjanse likevel hvis en person sterkt nedkjølt. Vi tok en hjerteprøve som viste at hjertet sto helt stille, men jeg valgte likevel å starte gjenoppliving fordi han var så nedkjølt. Jeg trekker bak i helikopteret for å ta av dykkerutstyret. Så i det jeg snur meg og fått av meg hetta og svømmeføttene, så ser jeg at de begynner med livredning. Og da går jeg fort framover. Da det bare å hive seg inn i dansen. Vi målte kroppstemperaturen. Den var 20,3 grader. Det er ekstremt kaldt. Det ga oss et håp om at kanskje kunne det være en sjanse. Jeg
du känner två timmar med hjärt- och lungräddning, men så var väl tre månader så bytte på att komprimera hela vägen. Men läkaren tog sig av luftvägarna och vurderade hela tiden situationen. Legen bestämmer att Sea Kingen ska fly helt till Bergen. Det tar en timme längre, men Haukeland sjukhus har en hjärt-lungmaskin. Och uppvärmning av slike djupt nedkylda patienter vet vi sker bäst på hjärt-lungmaskin, och då måste vi gå till Bergen. Dit var det två timmar. Och när vi kom till Bergen så var tillstånd oförändrat. Han hjärtat stod fortsatt stille. Och fortsatte genomplivningsförsöket upp till Haukeland sjukhus i ambulansen, där vi var med på att han blev kört direkt in på operationsstuen för att kopplas till hjärt-lungmaskin. Efter sex dagar så fick jag en telefon från en för mig okänd person som spurte varför i all världen han hade så ont i bröstet. Och då måste jag förklara att det var nog vi som hade knäckt några ribben på honom i de två timmarna vi hade haft honom under behandling. Det som går upp för en när den är utsatt för något sånt är ju att han är inte dödlig. Vi har fått varit så heldiga att få vara här en gång. I 2004 skulle Peter Jespersen segla en båt alene från Amsterdam till Stavanger. Men på vägen blåser det upp till liten storm med 8 meter höga bølger. Autopiloten styrte fint och allt var grejt. Och det blev då med ett smäll snudd till ett nästan kallade ett helvete. Jag blev där till jag hade vatten till skritt omtrent. Då stod jag ju upp under däcket på båten låg upp ned. Och då började jag fant jag att nej, det var inte något väldigt kosligt ställe att vara i den båten som låg upp ned ute i Nordsjön en tidig novembermorgon. Så svømte jeg ut under vann, under cockpit-dørken, og ut på hekken eller bak på båten. Peter utløser flåta og kommer seg opp i den. Men han er så sterkt nedkjølt at han er i ferd med å miste bevisstheten. De siste to tingene jeg gjorde var å sikre nødperlesenderen. Jeg visste ikke helt hvor jeg skulle sette eller ha den. Jeg ville ikke miste den. Jeg var klar over at det var ikke lenge før jeg blacka ut. Så jag manglar en jäksel i underkjeven. Och då stack jag antenna in i munnen och så gnassade jag den antenna ned mellan de två andra jäkslarna. Och så surrade jag mig fast i flåten. Det var ett tau som gick runt flåten invändigt. Jag surrade armarna två gånger runt det för inte att välte när jag mistet bevisstheten. Och så var det svart. Nej, för mig så var det som om någon slog på brytaren. De första tankarna som slog ned i mig var vem hämtat mig? 7-8 dagar efter att jag kom ut av sjukhuset här så hade jag sent någon på Polen för att köpa 6 flaskor konjak. Och köpt mig biljett till Stavanger och tillbaka. Och det var ett rörande möte. Själv när jag tänker på det idag så är det lite mirakel. Det är liksom sån det klar liksom inte helt att fatta det att det kan att du kan vara så långt borta och likväl komma så gott tillbaka. Ja, det är klart det är speciellt. När man har jobbat så intens med en person som var livlös och så ser han i lys levande livet efterpå så är det speciellt. Man blir ödmjuk i förhållande till livet. Påsken är höjsäsong för räddningstjänsten. Mannskapet på Rygge ska därför vara stationerat på fjället denna påsken. Jep. Det jag gjort nu är att jag har funnit fram lite utstyr som vi
vanligvis ikke da har alltid med i maskinen. Så siden vi nå skal opp på fjellet og være der noen dager, så, og vi midt i smørøyet for der hvor det kan bli skred, så det klart da må vi ha med skredutstyret. Med på fjellturen skal de ha med en helt ny type båre. Den må testes ut før avreise. Kaptein Andresen, du vennlig og legger ditt vakre legeme på båret her? Fordelen med den nye båra at den forhindrer varmetap hos en person som nedkjølt. Den også enklere å dra med seg i dyp snø. Da kan du begynne å lage vakuum i madrassa, Erik. Det som skjer nå at den madrassa her begynner å bli stiv. Den begynner å bli hard. Og så kan dere ta på yttertrekket. Veldig bra. Ja, men da går vi og spiser vi da. Ja. Gå og spis. Ok. Etter å ha klargjort alt utstyret mannskapet klare til avreise. De flytter beredskapen til fjells. Mens mannskapet fra Rygge møter andre som også i påskeberedskap, går alarmen på Sola. Det en jente på 16 år som meldt savnet i Flekkefjordområdet. Som skal ut og lete etter meg. Så full fart. Pårørende sier at de gikk fottur, skilte lag og skulle ned til hytta. Ja, holdt ja, du kan si det var vel jeg som først fikk nuss i at det var et eller annet som ikke stemte. For Heidi hadde da prøvd å ringe meg på mobilen, og så hadde hun da lagt igjen beskjed på telefonsvaren. Så når jeg tok den telefonsvaren, så sa hun rett og slett det, at jeg oppe på fjellet, og du må ringe meg så snart du kan. Vi måtte rett og slett gå inn og se om skoene stod i gangen, for vi trodde faktisk ikke det kunne være sant at hun hadde ikke funnet veien hjem. Jeg prøvde jo å ringe igjen da, men problemet var jo det at hun fikk ikke kontakt. Når Sea Kingen fra Sola nærmer seg søksområdet, har Heidi vært savnet i over 5 timer. Og det bare få timer igjen til det blir mørkt. I utgangspunktet så vi for oss dette som et ganske enkelt søk, med bakgrunnen at hun hadde ringt selv. Så vi så for oss at det skulle være et lett oppdrag. En times tid så var det her over. Sånn tenkte vi. Det tok lange tid før jeg fant ut at jeg hadde gått meg vill egentlig. Jeg forstod det ikke helt, for jeg var helt sikker på at jeg så gutter når jeg kom over neste topp. Men så kom jeg sikkert over 3, 4, kanskje 5 topper. Og da forstod jeg jo at nå har jeg gått feil. Ja, har du fått noe vite noe mer om bekledning? Jenta lysblom, iført sort bergansjakke og grå bukse. Det synes jeg ikke var bra. Altså, jeg vet jo veldig godt at du skal ha fargerige klær på deg i fjellet. Det gjorde jeg, men dette var midt på dagen, og sol og skjein, og klokka var 12 når vi gikk ut, sant? Så da, ja, det er ikke akkurat det du tenker på da. Svart jakke og grå bukse er det fort gjort å overse. Ja, sant, ja. Og vi er nærmest 6 minutter. Ok, vi har fått litt ut alle sammen, så vi finner en jente som går til Oslo. Jeg sto opp på en topp ganske lenge og ventet. Og der tror jeg var i 1 eller 1,5 time. Og så ringte jo politiet til meg. Og så sa jeg at jeg frøste her. Det burde jeg faktisk ikke gjort, men jeg sa noe det. Så da sa han at jeg skulle holde meg i bevegelse. Politiet
Sigge, kanal 5. Hallo? Er det dere som snakker direkte med henne, eller? Vi har snakket direkte med henne, ja, men hun jo tom for strøm på mobilen sin. Så vi får ikke kontakt med henne. Ja, batteriet, det hadde gått da, for jeg hadde akkurat snakket med han politimannen. Så han tog resten av batteriet da. Og så etterpå så klarte jeg å få på mobilen for å se på klokka, men det var alt. Og etter hvert så klarte jeg ikke det engang. Jeg kjente den veldig i magen når jeg fikk vite at mobiltelefonen hennes ikke virket med. Den kjente jeg godt. Altså, da måtte jeg gå litt vekk og... ja. Den du ringer kan ikke nås for øyeblikket. The person you are calling cannot be reached at the moment. Da vi da fikk vite at de hadde mistet mobiltelefonkontakten med Heidi, da skjønte vi at det ikke dette ville bli så lett som vi hadde forestilt oss. For da var hun savnet på en helt annen måte enn ved mobiltelefon. Den du ringer kan ikke nå oss for øyeblikket. Men når jeg stod på parkeringsplassen der og så, altså jeg visste det var påske, og så den ene bilen etter den andre kom for å gå ut og lete etter min datter, da er det sånn, åh, herlighet. For en gjeng, fantastisk. At tenk så mange, bare når de får den telefonen, så bare legger de fra seg det de holder på med, og så setter de seg i bilen og samler seg og kjører og går og leter etter folk. Jeg tenker at, det faktisk finnes et sånn, en dugnadsånd, kan du kalle det. Altså, at det faktisk finnes det i Norge, det er jo helt fantastisk. Jeg så helikopter egentlig stort sett hele veien, utenom når du var bak noen topper og sånn. Tre ganger så var det veldig nærme. Den ene gangen så, så jeg faktisk piloten, ja. Det var ganske nærme hele veien. Det var veldig forsørende. Jeg ble egentlig sur hver gang den piloten der kjørte forbi meg. Åh, det var fælt. Mens søket etter Heidi pågår ved Flekkefjord, går alarmen hos mannskapet på Storefjell. Skulderskade, venstre ben. Det er det jeg vet. Skulderskade, venstre ben, det ligger i bratt lønne. Ja. Ja, da har vi tatt av og er fremme om en 4 minutter. 4 minutter er fremme, da vet du hvor du skal. Ja, vi har fått en posisjon oppe i Skogsvoll. Vi har litt orientert underveis. Takk for det. Slutt sikking. Jeg var på påskeferie med en kamerat. Og vi skulle prøve å få oss en topptur på Skogsvoll. Skogsvoll er et populært fjell for de som ønsker å stå på ski utenfor de oppmerkede løypene. Da vi nærmet oss foten av fjellet, så vi at det var ganske isete og hardt. Så vi gikk så langt som vi turte, og skulle stå ned. Og da merket vi hvor bratt det var. Da vi hadde kommet et lite stykke lenger ned, da var det glatt. Og da datt jeg på siden. At jeg mistet taket med stålkantene. Det gikk vel 50 meter, så falt jeg ut for kanten og var i fritt fall. Ryggen først, og jeg så ikke hvor jeg falt hen. Og tenkte at nå er jeg uheldig, så kan det være slutt. Da jeg hadde fått stoppet, så kjente jeg at jeg kunne ikke flytte meg. Det gjorde det såpass vondt i ryggen, og jeg kunne ikke støtte meg ordentlig på høyre armen. Kameraten får varslet Røde Kors, som kommer seg opp dit Jon ligger. Der vi satt var det for bratt å komme opp med skuter. Så de fant ut at vi klarer ikke å hente deg ut. Vi må ringe helikopter. Thank you.
Hei, kamerat! Hei! Hei, du! Fryser du? Det første jeg spør om. Ja, litt. Jeg heter Dag Jostein, jeg redningsmann. Skal vi bare få deg ombord. Takk for det. Ja. Ja, hvor du har vondt den? Høyre skulder. Høyre skulder. Venstre, litt venstre for korsryggen. Litt venstre for korsryggen? Ja, og så venstre ankel. Ok. Hvordan ser den ut der? Ja, løkken. Ja, rolig. Har du det bra? Ja, jeg har det bra. Ok. Ja, løft deg forsiktig. Ikke ankeren, løft. Ikke ankeren. Oppa for ankeren. Skal vi ta den tryggen der først? Ja. Det er litt vondt i korsryggen da. Det er observert, så det skal vi ta hensyn til. Så godt det lar seg gjøre på det feltsykehuset her. Kom igjen. Veldig bra, gutter. Kom igjen. Du er kald. Ja, det begynner å bli kjølig her. Ja, nå er det 5 minutter, så er det ombord. Sikk en kra redningsmann. Da vi klar til utenfor. De folka som kommer og redder deg. Jeg kom ut av dette med en brekt ankel, en knekt hofteskål, brudd i bekkene, en luksert skulder og et lite brudd i håndleddet. Jeg kan stå på ski igjen, men jeg vet ikke hvordan det blir å stå på ski på et fjell ned sånn. Det er kveld, og det er en halv time igjen av dagslyset. Nattemørket gjør søk etter savnede personer mye vanskeligere. Jeg var ikke så veldig redd, egentlig. Men det gikk egentlig ganske greit, helt til mørket nå kom. Ja, tenkte det skulle bli bakkekjøring her. Pleier til neste år. Jeg så jo at det ble kaldere og kaldere, og det begynte nærmest seg 5 grader. Da kjente jeg, og jeg frøs jo, for jeg hadde vært ute gått veldig mye, så jeg var jo ikke utmattet og trøtte selv. Etter hvert som søket skred fram, og det ble mørkere, så ble vi jo alle sammen ombord litt redde for at vi ikke skulle finne henne i løpet av natten. Og hun var jo ikke kledd for å være ute. Og vi tenkte jo også at okay, hvis hun er ute i natt, fryser hun egentlig helt. Altså, gjør hun egentlig det, eller klarer hun seg gjennom natt? Altså, det ble jo bare tøffere og tøffere etter hvert som timene gikk. Etter hvert så la jeg meg for å sove, for da jeg hadde egentlig gitt opp litt, så jeg tenkte jeg heller bare kunne prøve å gå videre på morgenen hvis de ikke fant meg den natta. Ved søk i mørket bruker mannskapet nattsynsbriller som forsterker alt eksisterende lys. Jeg ser ganske godt med briller da. Det gjør da. Jeg er god i forhold nå. Ja. Er det litt mannskapet foran oss her? Ja. Han synes som det er flere personer. Det er litt mannskapet der, ja. Ja, jeg kjente at nå var det egentlig nok, så var jeg litt irritert også, for da hadde jeg hørt helikopteret ganske lenge. Og så litt etterpå så, så jeg at det kom mot meg, så da begynte jeg å hoppe og veive med armene, og skrek gjorde jeg også, tror jeg. Men, og da var jeg ganske sikker på at det så meg, for da det fløy egentlig rett over meg. Men så ser jeg at det flyr forbi enda en topp, og da gikk det opp for meg at det faktisk ikke hadde sett meg. Og etterpå så ble jeg ganske sur, så da tror jeg nesten bare glad meg ned og gjør opp, men ja. Ved alle søksoppdrag så er det viktig at man aldri gir opp. Det har vist seg at søk kan gå over flere dager, og mennesker klarer faktisk å overleve veldig, veldig lenge.
vakt, altså. Men her er god form, da. Begynte klokka allerede klokka to. Passerte her. Og det går i 3-4 meter hjemme og har klart å gå i samme retning hele tiden. Da har det kommet jævlig langt. Ja, nei, det drøyde ut, dette. Ja, var ikke så lett for det, ja. Jeg trodde i begynnelsen. Det var litt rart, da. Det er rart, er det helt enig. For at jeg kom tilbake, men ja, det er så stort, og det er så vanskelig å forklare det, på en måte. Det er en helt utrolig følelse. Og det var jo en veldig, veldig god stemning ombord, da du liksom følte at her er alt bra, hun er i godt hold, og alt er greit, liksom, og det er et veldig godt oppdrag. Har du flyttet over den tidligere? Ja, mange ganger. Er det så lyst? Ja, det var ikke. Altså, du får jo en opptur, så ikke sannhet er jo også ubeskrivelig. Det er den beste beskjeden jeg har fått, tror jeg, noen gang. Så. Ja, da var jeg rett og slett overlykkelig. Så det var en fantastisk beskjed. Det var det. Hva betyr egentlig noe for oss her i livet? Altså, det er jo Heidi. Skal du få bli med oss? Skal vi kjøre deg hjem? Det er kjempeflott, ja. Ha det bra. Tusen takk. Ha det bra. Fine greier. Lykke til. Ha det. Ha det. Ha det. Det er flott. Det er en behagelig følelse når man finner noen, i hvert fall. Ja, det gjør noe godt med. Det gjør klart. Oppløftende. Det gjør noe med motivasjonen til det man driver med, faktisk. Å finne folk. Det blir så vanskelig.